Simon? Ja? Det er en dude som venter på å bli intervjuet her nede. Lurer jeg skal ta det. Ok. Bare please hold comms, jeg stiller munnen. Hva sa du? Hold comms, jeg stiller munnen. Hæ? Hold comms, jeg stiller munnen. Jeg hørte ikke hva du sa, dude. Hold comms, jeg selger munnskjøn. Ah, ok. Buddy left your channel. Ok,